God kveld. Vi har nokså ensformige temperaturer i landet i dag. Sånn passende ettersommertemperaturer. Og det henger da sammen med et kraftig lavtrykk nord for de britiske øyer og noe svakere lavtrykk over Jämtland. Vi venter nå at det kraftige lavtrykket ikke vil flytte seg særlig meget kommende døgn, mens det svakere går nordover og svekkes ytterligere. Nedbørområdet ventes å nå omtrent i Finnmark, og også de andre nedbørområdene vil gå betydelig første døgnet og rekke omtrent til denne posisjonen. Etter forbigående sørøstlig ganske sterk vind, så vil vi få sørvestlig vind innover områdene sør for Sognefjorden og mesteparten av det østafjellske, mens vi får østlig og nordøstlig vind over resten av landet. Og jeg venter da for Finnmarksvidda først spredt tåke og forholdsvis svak østlig vind, men etter hvert i morgen økende sørøstlig bris og tiltykning til litt regn i de sørlige deler. For resten av Nord-Norge økende østlig og sørøstlig bris, til dels frisk på den sørlige delen. Spredt tåke der også i natt, men senere delvis skyet opphold og til dels pent vær i nordlig del, noe mer tilskyende i sørlige. Trøndelag og Møre og Romsdal venter også økende østlig og nordøstlig vind og til dels liten kuling og delvis skyet oppholdsvær. For Sogn og Fjordane økende østlig vind opp i liten kuling, oppholdsvær i natt, men tiltykning til regn i morgen. Hordaland og Rogaland først sørøstlig stiv kuling og tiltykning til regn, senere sørvestlig opp til stiv kuling og noen regnbyger. Også Sørlandet venter først sørøstlig liten til stiv kuling og tiltykning til regn, men i løpet av onsdag sørvestlig stiv kuling og spredte regnbyger, særlig vestlige strøk. Telemark og Østlandet, også til å begynne med østlig bris og til dels liten kuling og tiltykning til regn. Etter hvert ut av onsdag overgang til sørvestlig bris og stort sett opphold, kanskje spredte regnbyger aller lengst vest, mens fjelltraktene får kuling av skiftende retning. Regn senere i sørvest og vestlig strøk, regnbyger til dels sluddbyger. Og temperaturen ventes å stige litt i det nordfjelske og holdes omtrent uendret i det sønnafjelske. Takk.